hebben we het ervan. Oh, deze, bro. Ja, dat doe ik wel. Zelfde boeken. Ja. Jeg har aldri vært og spilt i Volda før, men alle har sagt at det er kjempegod mat der. Så jeg har veldig store forventninger. Og så tror vi kanskje de har en bandkontakt som ligner litt på Lene der. Ja, det er det i hvert fall sist. Ja, det er sist. Ja, det blir veldig spennende. Ja. Nei, men Volda blir veldig bra. Gleder meg hele sommer. Det er alt som du kan se er klart på scenen. Bare for oss til å begynne å spille da. Kanskje en kabel på ordet i mikrofonen, men ellers er det ingenting. Det er et tips for Einar faktisk, som foreslår at vi kanskje skulle prøve dette her. Bare en 58 som ikke er plugget, jeg. Jeg synes det er ganske greit. Oh yeah, feel the rock! Kom igjen, you rock, my bro! Og da dro benga ned. Kom igjen! Kom igjen! Ja! Ja! Feel that, bitch! Det blir forhåpentligvis min tredje konsert i kveld, og jeg gleder meg enda mer enn andre gangen. Fordi nå vet jeg virkelig hva jeg går til, det er kjempebra. Skal jeg si noe morsomt? Åh, jeg klarer jo ikke å være morsom på spark, jeg. Uansett, men... Jeg vet, vattnet har kanskje gått, og Elin og de har dratt til sykehuset. Jeg blir bare så veldig spent. Men jeg skal liksom spille konsert i dag. Hvordan blir en fødsel i stedet for? Tenk hvis hun før i natt, da vet jeg ikke hva du har. Iben, ja. Skål for Iben. Skål for Iben. Skål for Iben. Iben. Ja da! Oh ja. Jeg følte ikke han ikke har. Jo, ikke det. Han begynte å føre litt, og så stakk han ut så stor sånn, og så bare... Åh, så føler jeg. Og så bare... Nei, sukker inn. Det er... Jeg har forslappet av nok. Og så sitter vi i en bil i en freaking transit i 8 timer, humpet vei. Ikke bra. In other words, I pissed my pants. Nei, det gjorde jeg ikke. Jeg gleder meg, altså. Jeg gleder meg også. Ja, jeg gleder meg. Jeg gleder meg. Kom for å trøste. Du får ikke spille deg mer. Du må lille. Det er veldig dumt. Oh, my God. Så lov meg å komme tilbake til Volda veldig snart. Da har vi fått fint besøk her backstage. Det er da min gode venninne på barne- og ungdomsskolen. Og hun synes konserten var skikkelig bra. Det er den beste jeg jobber på. Ja. Veldig bra. God morgen, Ole. Det er bra at jeg ikke har dårlige håredager, for å si det sånn. Hvor lenge har du sovet, Kurt? 4 timer. Tullegutt. Tullegutt. Det er mye futt og fart. Ja, mye krutt. Det er tullegutt. Kurt. Jeg er ikke trøtt. Da er jeg litt trøtt igjen. Åh, så sint jeg var. Åh, så sint jeg. Huh?
musikkvisen i PTP-TV. Hvilken sang er dette? Da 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 da. Skriv band og sangtittel på kommentarfeltet under.